Det er bare at jeg har så insane reaction time at jeg hadde lyst til å bare BOOM med en gang, because I just see movement og jeg skyter på meg en gang, ikke sant? Og så er jeg så insanely good aim at det always hit. Det er bare det. Odděláš, tak jo, amíku, tak mě oddělej, co čekáš? OK, díky za informace, pane Málek. Let's war crime him, boys. Let's war crime him. Let's war crime him.